Dette med parkering er i Norge en ganske, skal man si, sinnssyk ting. For eksempel i Østre bydel i Stavanger, på Storhaug, der bygger de og bygger de og bygger de og bygger de. Hundrevis, tusenvis av nye boliger. Men bygger de ut parkeringsplasser som alle kan få parkere? Nei. Og hva skjer i Norge hvis du parkerer litt kreativt? Du får bot med en gang. I Norge er... Altså, purken er rett og slett bare ute på faenskap. Altså, selv om du ikke hindrer noen, så... De elsker å gi deg bot. De gir penger til statskassen. Altså, det er så helt sinnssykt det som foregår i Norge. Altså, ikke bygger de parkeringsplasser, og hvis du får parkert, så får du bot. Sånn er det ikke i Spania. Jeg skal love deg det. Skal vi se på et par eksempler? Vi starter med denne stankoen som ligger nesten opp med Aludara, eller Aludai, som vi visst har lært det skal uttale oss. Den gule bilen har parkert for å handle røyk. Den Cruzcampo-bilen har parkert for å levere varer. Såkalt spansk dobbeltparkering. Som dere ser, så kommer alle bilene forbi uten noe problem. Så hvorfor i all verden skal dette være noe problem? I Norge hadde du fått bot. Så vi er tilbake igjen i rundkjøringen vår. Her er det også en estanko. De selger vel kanskje mest røyk i hele byen, tenker jeg. Og det gjør de på grunn av at de har gode parkeringsforhold. De har denne svære tofelts rundkjøringen. Og da er selvfølgelig det ytre feltet helt ideelt for parkering. Det skulle bare mangle. Altså, hva er vitsen med å ha to felter i en rundkjøring hvis du ikke skal bruke det ytterste feltet til parkeringsfelt? Det er etablert over hele Spania. Pyrken gjør det, alle gjør det. Det er sånn du parkerer i Norge. I Spania. I Norge, derimot, hadde du gjort det, så hadde du fått bot med en gang. Altså, i Norge så får du bot selv om du ikke hindrer noen. Bare for rett og slett, rent prinsipielt. Purken i Norge vil ikke at det skal være kjekt å bo i Norge. Har de sjanse til å ta deg? Gi deg en bot, så får du en bot. Det er ingen medfølelse der i gården. I Spania der bruker de fornuften og ser om det går an å komme seg forbi. Og hvis du ikke hindrer trafikken alt for mye, du kan faktisk hindre den litt, så er det greit. Og hvorfor skal ikke det samme være gjeldende i Norge? Altså, se her. Det står parkerte biler overalt i rundkjøringen. Og trafikken går sin vante gang. Det er ingen problemer. Ingen problemer. Nei, nå må Norge ta og slutte og terrorisere. Da man bygger ut parkeringsplasser også i Norge, det er jo helt sykt. Spesielt i Østre bydel i Stavanger, der bygger de og bygger de hus, men ikke en eneste parkeringsplass. Det er virkelig, virkelig dårlig gjort, synes jeg. Nei, la meg innføre det spanske parkeringssystemet. Parker hvor du vil, så lenge du ikke blokkerer trafikken helt.